I dag så løpte jeg til ny personlig rekord på den plassen jeg tester formen min på. Det en 6 kilometers runde, eller 2 runder rundt Mosavatnet for den lokale Stavanger-byen. Og jeg hadde en forbedring på 1 minutt siden sist gang jeg testet formen, som var for ca. 6 uker siden. Måten jeg gjorde det på var å følge et par tips som jeg har lært på veien, nemlig 1, å sørge for at en holder litt igjen når en starter løpet. En gjerne litt ivrig og starter litt hardt. Jeg vet av erfaring at en fart som føles litt sakte er bra å starte når en skal teste rekord. 2, så er det veldig viktig å holde igjen på bakker. I motsetning til når en trener, så ligger en helt på terskelen sin, nemlig så høyt en klarer å presse seg når en skal løpe maks. Og hvis en da springer fort i en bakke, så kan en ende opp med å komme over terskel og slite med å hente seg inn, og føle at en ramler av litt senere i løypa. 3, ha god musikk på øret. Bånn gass. For meg så er det skikkelig Karmøy rakettmusikk som er trikset, sånn at jeg klarer også å få presset ut det siste. Og i dag så var shufflen med meg, så jeg fikk den beste sangen jeg kunne fått på de siste 2 minuttene, som gjorde at jeg klarte å presse meg i mål. 4, dele opp løypa i hovedet ditt. For meg så delte jeg den opp i 3, 2 km, 2 km og 2 km. Så når jeg da hadde sprunget 2 km, så visste jeg at jeg måtte holde cirka den samme hastigheten i 2 km til, og så når jeg hadde sprunget 4 km, så visste jeg at jeg hadde bare 2 km igjen. En liten sånn matematisk ting som gjør at en hele veien vet at nå nærmer det seg, gjør at en kan klare å presse seg mer enn en tror en gjør. Men hvis en tenker, å steike det var langt, så bryter en før en har startet. 5, varm skikkelig opp. Det er kjempeviktig. De fleste som legger ut videoene sine har gjerne ikke tatt med oppvarmingen, men du tror kanskje at de bare begynte å springe med startstreken og holdt ut den farten der så lenge de klarte. Jeg sprang 2 km før jeg sprang 6 km. Da øvde jeg på litt tempoendringer, varmte opp kroppen, hadde litt tøyinger, gjorde litt på, fordi det er da en blir skadet når en presser seg til det ytterste. Så vær forsiktig, varm opp.